Olle? Olle? Fanna. Beep, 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 beep. Beep. Har det här ett sånt på en... Steppe kid. Steppe. Han var så liten. Ah, det klarar jag skit. Åh. Jag anser det. Smid. Smid. Nej, för kula. Nej, för kula. Det är min kula. Hur gick den då ändå? Han får klottra över oss fan. Nej, det är min kula. Ja, men titta då. Se. Jag är en kula. Ja, jag är det. Du ska. Vi kör. Så lycka. Det är skikulle. Ola mensen. Drick Ola, get along. Like Ola. Den ska på YouTube. Den ska på YouTube. Den ska på... Yeah. YouTube. Dot. COM. Kan den dricka bretten? Nej. Men det är inte det spittet. Ja. Det är spittet upp den. Ja, fan. Ola, är det jävligt gott då? Jag vet det. Det är min kola. Jag får med detta. Jag vet inte vad jag gör rätt på. Vi är hemma som fjällar till strömbån och bilen. Fan. Jag tar film i den längre. Jag har den på. Det var nog fjellet der som hyvde snøbånd. Nei, jeg gikk skulking and casting snøbånd. Du måtte, vi var før. Jeg eier ikke skulking, du. Snøbånd. Ja, ja. Ole eier ikke skulking. Ole eier ikke skulking, episode 1. Jeg skulle solo igjen, da. Ja. Hva kvar du? Ole the bear. Bear, filmer sånn, hvor står det der? Du går rundt. Ole, sånn. Nei, så. Ole, the Ole. Bear. Ole ser jeg sånn. Bare sånn. Du. Du må liksom ha dem og jeg står der, så bare går rundt og så bare. Ole, det er feil, og så Eirik. Og så Eirik, og så kaller Eirik. Faen, gjorde du det lua mi? Nei, faen. Du går med lomma. Nei, vi kan redigere filmen, sånn. Det blir kult. Faen, det bare zoom, kommer sånn der tekst og sånn der. Du må stå ned og filme meg, Ole, klassen først. Det er bomst. Nei, vi skal hjem. Nei! I'm hungry. Hang you. Oh my god. Oh my god. Oh my god. That's so last year. Nei! Nei! Hva handler det om? Hæ? Det er sånne Jackie Chan. Og så slåss han mens de lager film. Han er liksom politi, og så filmer han det i filmen. Jackie Chan er jævlig kult, da. Ja. Ask me!
fuck me. Du är psyko. Alltså, jeg har faktisk snøball der. Skuddene flyr! Vum! Vum! Ja. Maja. Ja, Maja, altså. It's very nice. Very nice. Not! Not! Fan. Det regner. Det er kaldt. På den. Nei. Jeg skulle ikke jakke. Arne! Wow. Men... Jeg ikke gidd da. Idiot! Se på den før. Nå går den her nede. Ikke gjør det hjemme! Det var... Dette ble utført av profesjonelle stuntmenn. Profesjonelle idioter! Gjør du dette hjemme, kan du få min større eller dødelige skader. Jeg har ikke sett på stuntstrengsel selv, sånn, hva faen det sier. Vi kan snøballe sånn, så legger vi til sånn der eksplosjon. Faen. Ja. Men, hvorfor er aldri noen hjemme her? Ja, vi skal hjemme til Ole. Hanna! Ole er den sosiale effekten! Blitt sitt! Skal vi se deg, Bagheera? Fy ake! Du skal ned her, Ole! Det er en dødelig skuespen! Åh! Oh. Den er faen meg dødelig, da! Hei! Og det er Kajsa! Kajsa! Det er en dame til Henrik, det er han henne! Han er han henne! Kajsa! Hei, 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 hei! Henrik er skikkelig slik! Vent, vent! Det er dame til Henrik, Kajsa! Åh, så flin! Bit Ole! Åh! It's a big... It's a big bulldog, you know? Litt forvirret denne hunden. Yeah. Yeah. Kom igjen, følg etter meg, følg etter meg, følg etter meg. Fing, fing. Kajsa, bare dunk! Ja, kast den litt langt. Det er det jeg siktet, du! Jeg kast den langt. Kom igjen, Kajsa! Du må ta lenge. Kast litt lenge. Kajsa! Kajsa, se her! Åh, så flink jeg heter! Nei, den var ikke lang nok. Hei! Åh, du tar mye jeg har liksom gjennom. Åh, så flink. Skal vi stoppe nå? Ja, nå stopp. Åh, ja, så fint. Åh, ja, ja, det er så fint. Stopp.